I PowerPoint versjon 17.02 har du nå tilgjengelig en digital linjal for å gjøre det enklere å justere figurer langs en linje, eller for å tegne linjer. Vi finner linjalen på kategorien tegn og linjal. Linjalen kan flyttes og endre vinkel på to måter, enten med touchskjerm eller mus og tastatur. Dersom jeg velger tegn med berøring, så kan man flytte linjalen med én finger, klikke og dra linjalen. To fingre på touchskjerm for å rotere fritt, og tre fingre roterer linjalen i 5-graders intervaller. Det tilsvarende kan jeg gjøre med tastatur og muspekeren. Så jeg klikker linjalen. Kan du klikke og dra linjalen for å flytte. Hurtigtastene for å rotere linjalen er Ctrl, Alt og piltaster, men for å aktivere den funksjonen, man først starter med å trykke Shift og F6, så Ctrl, Alt, pil venstre og høyre, vil da rotere 1 og 1 grad, enten mot eller med klokka. Så pil venstre roterer mot klokka, pil høyre med klokka, mens alt og piltaster roterer i 15-graders intervaller. Igjen da, høyre piltast roterer med klokka, venstre piltast mot. For å justere figurer kan da merke figuren og dra den inn til linjalen. Da smetter punktet på plass. Man kan også merke flere objekter og dra inn, dersom de allerede er eller har den vinkelen som linjalen har. For å tegne en linje kan da velge tegn med berøring, velge en av pennene og dra en strek langs linjalen.